Hei, og velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen i dag. I dag så har jeg lyst til å si en liten viktig ting. Og det er at jeg skal flytte i dag i min egen leilighet. Og så skal jeg heller lage noen bare tullvideoer, jeg skal lage noen badelandvideoer, jeg skal gjøre alt sammen i den nye leiligheten. Dessverre så kommer det ikke til å bli noe mer av det her. Dessverre, for jeg har så veldig, veldig lite bamser. Jeg har veldig lite bamser med meg. Og sånne ting da. Det eneste jeg har nå er løvungen. Det er det eneste jeg har egentlig nå. Bamser av hele poenget mitt da. Nei, hva er det du driver med? Jeg peller deg i nesa. Nei, det er jo for lykke da til. Nei, men da kaster jeg ut. Au! Ja, beklager for det. Ja. Så dette var det jeg hadde lyst til å si i denne videoen. Så ja, jeg kommer til å sånne dette blokket her veldig mye, egentlig. Kommer til å sånne dette her. Og det er veldig mye. Jeg kommer til å sånne dette her kiwi-blokket veldig, veldig mye. Og sånne ting, og... Så dette er det jeg hadde lyst til å si da, i hvert fall. Dette var det jeg hadde veldig lyst til å si egentlig. Jeg kommer til å sånne denne keyboard-blokka her veldig, veldig mye egentlig. Jeg kommer til å lage flere videoer i den nye leiligheten min, men jeg kommer til å sånne keyboard-blokka. Jeg kommer til å sånne alt mulig som har med keyboard-blokka å gjøre. Jeg kommer til å sånne det. Absolutt, det gjør jeg. Så det er ikke noe tvil om, og det er bare sånn det er, egentlig. Så dette var det jeg hadde lyst til å si i en sånn video, sånn som det her. Så da sier vi egentlig bare ha det bra, keyboard-dokka, og kos deg videre, lykke til videre, og sånt. Siste dagen før jeg skal flytte inn på Lilleskogen akkurat nå. Rett ved siden av løven. Så dette blir, jeg håper det kommer til å gå bra, og jeg håper at, og hvis jeg sånner mamma, eller sånner kiwi-blokka, eller noe sånt nå, så kommer jeg sikkert til å besøke leiligheten min, og forskjellige ting da. Så det er det jeg skal drive med nå fremover, litt videoer, og sånne ting da. Så jeg skal prøve på det så godt jeg kan. Da, folkens, har jeg bare kommet til leiligheten min, og jeg... Dette var egentlig den siste videoen i leiligheten min. Altså, jeg kommer tilbake til leiligheten en gang, det gjør jeg. Men jeg vet ikke når jeg skal dit. Jeg skal liksom 16. mai og... Hva gjør det? Det er 16. mai jeg skal i leiligheten min, så vi snakkes neste video om ikke så for lenge. Ha det bra, folkens. Dette var det jeg hadde veldig lyst til å si i denne videoen bare. Jeg har flyttet i min leilighet, kan vise dere litt av leiligheten min etter hvert. Kanskje i neste video. Skal til og med lage en video straks nå, ja. Ja. Så ja, så jeg skal straks... Men dette har vært en video, og det var det jeg hadde lyst til å si i denne videoen da. Så velkommen til min nye leilighet nå. Ha det bra, keyboard-blokka. Sånn er så mye med keyboard-blokka, men jeg tror jeg kommer til å få det fint i den nye leiligheten min. Ja, så dette var det jeg hadde veldig lyst til å si i denne videoen da. Så snakkes vi i neste video, men ikke så for lenge. Ha det bra, folkens. Da får du så på.